På Tappedre turen så trener vi i Haslehallen, som Oslo Turene eier. Det er til dags dato så er det Norges beste turna, så vi har absolutt alt av utstyr. Det er fantastisk morsomt å trene der, siden vi har så gode fasiliteter. Vi har også en veldig flink trener, som selv har vært i OL i turen. Hun er flink, målrettet og vet hva hun vil at vi skal få til. Det har blant annet hjulpet meg til å komme inn på landslaget. I høstferien så var jeg nede i Slovenia sammen med resten av landslaget og var med i EM. Å ha de ekstra treningene med toppidretturen på Bjerke gjorde at jeg følte meg veldig mye mer sikker i EM og følte at det jeg skulle gjøre på scenen, da det kunne jeg.